Ja, god dag. God dag. Det er naboen her. Åja, det er naboen, ja. Ja, du lurer kanskje på hvorfor jeg ringer. Ja. Ja, for jeg er rimelig forbanna her. Ja. Nei, for det er greit nok at dere kan godt klage på at jeg hadde party i helgen. Ja. Er du stien nå? Men du trenger ikke å gå til kjæringa mer. Nei, men du... Du må være mannfolk nok, du kunne gå til meg personlig. Nei, men nå tror jeg det var ringt feil. Hvis du ikke går til folk personlig, du, så synes jeg det er en jævlig feig måte å gjøre ting på. Du, nå tror jeg det var ringt feil. Nei, nå hører du på meg, Jonsen. Nei, men du, vent litt, hvem er du? Nei, nå hører du på meg. Hæ? Nå hører du på meg. Du trenger ikke å prate deg bort nå. Nei, men du... Makan til konfliktski du skal være nå. Nei, men herregud... Har du gått og kjeftet på kjæringa mi og gjort det jævla surt her i familien? Nå skal ikke hun flytte fra meg nå. Nei, men herregud, nå ringer du feil. Nei, det kan du si. Kan du se hva du har stilt i stand? Du vet jo at du har ringt den nå. Nå sitter jeg alene her oppe snart. Du vet jo at du har ringt den nå, sier jeg. Må du høre på meg? Ja, men er det du har ringt den nå? Kan du høre på meg? Ja, kjære nabo. Ja, hvem nabo er dette? Hvem nabo dette er? Nå skal du, må du ta i konflikt. Ja. Ikke prate deg bort. Nei, jeg prater meg ikke bort, men jeg må jo vite hvem nabo du prater om. Så hvorfor går du ikke direkte til meg og klager på festinga? I stedet for å gå til kjæringa. I stedet for å gå til kjæringa. Jeg vet ikke hvem jeg prater med en gang, jeg. Du går og kjefter opp kjæringa, men du tror ikke å komme til meg personlig. Jeg synes det er jævla feikt. Du, nå må du gi deg. Og hvis det er sånn det skal være. Du, vent nå. Hvem er det som ringer, sier? Kan jeg godt begynne å klage? Du, nå må jeg ta grei på hvem det er som ringer. På den grillinga di. Jeg har ikke grillet helt. Du sitter og griller og hever rundt deg, og det oser av denne grillen. Jeg har ikke klaget på deg en gang. Og så har jeg fest, inviterer noen kamerater, vi sitter og drikker og spiller noen blues. Så du, blir det klaging. Du, nå må jeg få greie på hvem det er som ringer. En gang. Nå må du beklage deg selv, for dette har ikke si helt peiling på hele tatt. At neste gang du fyrer på den grillen, så kommer jeg med bøtte vann og hever på grillen. Ja, men du kom ikke. Så kan du sitte der med skjegget på skassen. Du, da kom du for å se om du går til neste. Ja, for nå er du stilt i stand. Ja. Både hvem for deg selv og andre. Du kan ikke si hvem det er som ringer, da. Hvem som ringer, det er en Tangen. Tangen? Ja, du trenger ikke å spille av dum, for jeg ringte deg før. Nei, da har du, du lata som ikke du visste hvem dette var da. Du, nå må gi deg, vet du hvem du har ringt til. Husker du i fjor... Hør på meg nå, for svarte faen. Hæ? Hør på meg nå, vet du hva du har ringt til, sier jeg. Sitter du og banner til meg, da? Vet du hva du har ringt den? Nå kan du høre litt her. Ja, nei, jeg hører faen ikke på deg, for nå vet du jo du har ringt den, sier jeg. Du har kommet til Gudesgate nå, du har ringt feil. Nå skal du høre her. Du har ringt feil, sier jeg. Kan du høre her? Du har ringt feil. Kan du høre her? Ja, det kan jeg godt. Kan du slappe av litt nå? Husker du, jeg ringte her rett før jul? Nei, ringte du har aldri... Nei, nå hører du. Jeg må for faen vette av hvem det er som ringer. Det er Tangen, for faen. Ja, hvem Tangen? Rune. Er du boren da? Nå kan du høre hva jeg har å si. Ja, er du boren, sier jeg. Kan du høre hva jeg har å si? Er du boren? Kan du høre hva jeg har å si? Er du boren, sa jeg. Vil du ikke prate til meg? Det er bare prat, du. Må du la meg forklare situasjonen? Jeg ringte deg. Gi faen i både deg og situasjonen din, for at nå har du ringt feil, sier jeg. Gir du faen? Og det vil du vel antall ikke innrømme. Nå må du høre. Du har kommet til Gudesgate nå, hvis du... Nå hører du. Nå hører du hva jeg sier, for du har kommet til Gudesgate, sier jeg. Ja, men kan jeg få høre, kan du høre hva jeg har å si? Jeg har noe faen ikke... Du må voldsomt til banning på deg nå. Hæ? Du må slutte å banne så jævlig. Du kan kysse meg midt i revet, hvis det er mer du skal ha grei på. Du må ikke komme her og så bruke kjeft på folk som ikke har grei på, og du ringer om en gang. Nå må du høre. For jeg bor langt unna deg, så vidt jeg kan skjønne. Nå må du høre. Er det du bor enn du, da? Kan du, jeg får jo faen ikke prate her, fri. Får jeg greie på at du bor den? Får jeg ikke få prate her, fri? Ja, prate. Nå hører du. Jeg ringte deg ved juletid. Nei, det... Nå må du la meg prate ferdig. Vet du og hvem... Og da nekta du på at du var naboen da. Da fant du på samme skrøne som du driver med nå. Ja, vet du hvem du ringer til, sier. Det er rimelig frustrerende, hans. Hæ? Og du, Jonsen. Jonsen. Nå hører du. Du. Jeg er lei at du sitter der og kverulerer og lager kvalm. Jeg heter ikke Jonsen. Nå må du be om unnskyldning, for jeg heter Medalen. Medalen? Medalen? Ja. Så nå må du be om unnskyldning, altså. Er du sikker på dette? At jeg er sikker på at jeg bor i Gudesgate 4A, hvis du skal greie på det. Det er ikke Jonsen oppå haugen, dette, altså. Hæ? Det er ikke Jonsen, dette. Nei. Du høres jævla like ut Jonsen, skjønner du? Ja, nei, du, nå må du jagge be om unnskyldning, altså, kommer her og beskylder hvor du får noe ikke vi har greit på hele tatt. Det er lett å ta feil. Hæ? Det er jævla lett å ta feil. Ja, men da må du ikke sitte her sånn og bruke kjeft som du gjør. Bruke kjeft? Ja, bruker du ikke kjeft? Du har jo hørt det som du hadde noe skjule, du også. Nei,
Jeg var sikker på at det var Jonsen. Du, nå vil jeg ikke prate mer enn mer, for dette er bare pissprat. Du får ringe til han som har beskyldt deg for noe. Må du slappe av, du også. Du må ta det. Ja.